da kan vi ønske hjertelig velkommen til Trondheim, hvor vi har landet i henhold til tidsarbeid. Av sikkerhetsmessig sin, så bør jeg bli sittende med sikkerhetsbelte fast ben. Hold stolerygg og bord i loddrett posisjon. For midtgangen under utgangen, fri for bagasje inntil skiltet med sikkerhetsbelte er slukket. Mobiltelefonen kan nå tas i bruk. Vi ber deg åpne bagasjehyllen forsiktig, slik at ingen bagasje faller ut. Og før du forlater flyet, så bør jeg ta den siste.